Yes, da er det blitt klokken to, gutter og piker. Velkommen til Bergen Bibliotek sin livestream her på Twitch. I dag, oi, jeg har dobbelt volym her. Der har vi han. I dag skal vi se på første timen av Star Wars Squadron, som dere ser på skjermen foran dere der. Og det blir spennende, men først og fremst skal jeg ta og fortelle dere litt om hvem vi har med oss i dag. I dag har dere med meg, Lasse. Hyggelig å møte dere. Men vi har også med Grim på kontrollene. God dag, Grim. Hallo, Lasse. Og vi har med Helene. God dag, Helene. Hello. Er du glad i Star Wars? Er du klar for Star Wars? Dette her er det store høydepunktet i uken, Helene. Det var en høy terskel. Nei, altså, jeg må si at jeg er litt hyped for dette her. Jeg har hørt Null og Nada, som er jo en forbedring i forhold til Battlefront. Når, ja, du har ikke hørt klaginger i hvert fall, det er jo veldig bra. Nei, det er akkurat det. Jeg ser på det positive, og gleder meg til å se hva dette her er. Ja, hva med deg, Grim? Er du en Star Wars-mann? Gleder du deg til hva som kommer? Nei, altså, Star Wars er ikke helt min ting, ass. For å si sånn da, for å ligge i listen. Jeg synes den nye Star Wars Force Awakens er sannsynligvis den beste Star Warsen som er blitt laget. Ok. Den fra 2018. Jeg tenker vi bare la stillheten drive litt der. La tanken sette seg godt inn i våre kjære seere her. Ja, men historien er jo bare resirkulert, så vidt jeg har forstått. Det er jo bare den samme historien som var i den originale trilogien. Men jeg synes Rey og Finn er mer interessante karakterer enn, Luke og Solo. Trekantdrama mangler det, gjør det ikke? Det er mellom Luke og Leia og Han Solo. Nei, for du har jo... Ja, kanskje du har jo Kylo Ren som kanskje er de... Ja, kanskje det er trekantdrama der likevel. Jeg har jo ikke sett den siste i den serien, så jeg vet jo ikke hva juicy greier som skjer der. Så kanskje det egentlig er noen aspekter der som jeg... Kanskje jeg burde gått bort, satt meg foran TV-en og sett den filmen jeg kjøpte for et år siden, er vel egentlig poenget mitt. Altså, ser du lenge nok, så vil du alltid finne trekantdrama. Det er sant. Alle filmer er basert på trekantdrama, det er hele poenget. Enten er det i filmen selv, eller så skjer det nok bak kulissene, det kan jeg love deg. Men det er uansett urelatert til alt det som skal skje her i dag. Selv er jeg ikke super på Star Warsen, men altså, jeg synes det er underholdende. Jeg har jo sett de fleste Star Wars-filmerne, jeg har ikke sett seriene dessverre. Mange er veldig glad i Mandalorian, og jeg har sikkert glipp på noe der, men jeg er dårlig til å se ting som er på TV som ikke er spill. Når det kommer til dette spillet, så spilte jeg jo TIE Fighter på PC-en på 90-tallet. Med sånn der joystick-kontroll og alt mulig greier, og det var jo superkult å fly rundt i TIE Fighters og alle de der imperieskipene, og skyte ned de der teitere verdene. Så jeg håper jo at dette her skal jo være fokusert på dogfighting og den type fly rundt i romskip-fighting, så jeg håper at dette her klarer å gjenskape litt av magien som jeg følte når jeg spilte det spillet originalt sett, så det gleder jeg meg til å se om det blir. Og da ser vi at Jeanette er på besøk og på plass i chatten. Hallo, Jeanette! Men er dette her, jeg hørte Helene nevnte Battlefront? Battlefront, ja. Så dette her er et sånt flygespill, er det det? Jeg tror dette her er et flygespill, ja. Altså, ingen av oss har spilt det, men siden det heter Squadrons, som pleier å indikere noen flygende enheter av noe, så forventer jeg at det er romskip, eller i hvert fall fly rundt omkring, som er fokus her, ikke at man løper rundt på bakken og skyter hverandre. Ja. Dette her også ble jo, det eneste jeg har fått med meg er at dette her var veldig sånn at dette er kompatibel med PSVR. Ja, for det er VR også. Har du VR, Grim? Spiller du VR nå? Nei, dette er med kontroll. Hva, er vi imperialister eller er vi rebellister? Hva føler du selv innerst inne? Vil du fly en X-Wing eller vil du fly en TIE Fighter? Det er vel spørsmålet. Hva er forskjell på de to tingene? TIE Fighter ser ut som Leia sitt hodet blir rundt, og de er slemme, mens X-Wings er helter, og jeg hater helter, så jeg synes at vi skal være imperie. Hva sier du, Helene? Eller melde deg fortelle. Har Jeanette i chatten kanskje en input, hva hun foretrekker, om vi skal være imperie, eller om vi skal være rebellene? Så jeg føler jo ikke at Grimm passer inn i imperiet da, men det er noe min... Altså det er jo sci-fi eller fantasy, futuristisk fantasy-fascister.
Så med mindre man er veldig glad i uniform og regler, så er nok rebellene det beste valget. La oss ta et steg mot fascistene. Mot spillet. Ok. Standard. Recommended. Det setter inn seg label HUD elements. Ok. Disabled. Ok. La oss ta den vanlige standarden. Mm. Vi soler på innstillingen, at vi føler standardinnstillingen. Jeg tar det på easy, easy mode. Are you ready to begin single player? Okay. Yes. Det blir spennende å se. Jeg kan jo kort nevne nå mens spillet wind up, at dette her er... Hvis vi ser introen, så skal vi ta masse etterpå. Dette er jo ikonisk. Oi! Alderaan shows destruction. They incited rebellion and anarchy. And paid the price. Kanskje går feil med store dødslasser. Men Spartan og Star Wars er jo egentlig basert på dødslasser. Lasersverd er jo dødslasere bare i lommeformat. Mm. Men dette her gir jo, fra introen får jeg inntrykk av at dette her skjer etter den fjerde filmen. Ja, altså, den originale første filmen. Siden Aldebaran akkurat ble ødelagt av dødstjen. Åh, jeg liker en Peri sin. Dette her, er dette her? Nei, det er data, ok. Hvem er hva spør du om da? Nei, jeg trodde kanskje det var sånn der FAV, sånn filmsnutt. Intelligence reports a possible Alderaanian convoy heading to Foster Haven. Altså, det er en cutscene over, som du tenker på. Jo, men det er data-animert. Det er ikke ekte skuespillere. Det er fra filmen. Å, nei, det er ikke fra filmen, nei, men det er jo sikkert. Body captured og så videre og så videre. Jo da, men det er ikke ny filmet. Nei, det er en helt unik, altså en ny original scene. Tenk sånn Command and Conquer 2, Yuri's Revenge og sånne ting. Det var det jeg sa for. Ja, men faktisk med film, tenker du. Med live action film i greiene. Nei, men 3D-teknologien og altså, grafikken er jo blitt såpass god at altså, det er fremdeles en liten uncanny valley der, så du forstår jo at det ikke er realistisk, men det er blitt, eller at det ikke er virkelighet, men det er fremdeles veldig godt. Ja, ja. Så det blir jo spennende å se hva vi får ut av den Unreal 5, hvor naturtro det blir. For dette er jo sikkert basert på en eller annen, eller de har vel sin egen Frostbite engine, tror jeg, men teknologien er jo på nivå med Unity, nei, med Unreal 4, vil jeg tro. Ja. Only standardized today. Flying old school, sir. Er vi de slemme nå, forresten? Jeg mener, er vi Imperiet nå? Nei, vi valgte... Jo, men vi rebell. Rebellingen skjer jo innenfra. Åja, sånn sett. Så vi skal... Vi later som vi er slemme, og så blir vi snill. Men jeg tror ikke du forstår meg. Jeg lurer på... Det var jo massevis av... Du får stoppe meg hvis det blir for politisk, men... Det var jo mange som var... Up in arms, fordi at det var folk med forskjellige hudfarger i disse nye Star Wars-filmene. Og det er jo flott å se her at den trenden fortsetter. Den høylytte minoriteten har ikke blitt hørt, heldigvis. Ja, de var vel, ja, det var folk som var sinne fordi det hadde både asiatiske og ikke-hvite skuespillere ellers i flere roller i Star Wars, og det går jo ikke. Ja, så det er godt å se. Wow. Oi, du styrer. Ser at det er langt for VR. Jeg tror dette har vært en kul VR-opplevelse, altså. Å kunne se dette her i VR hadde sikkert vært sempekult. Sempekult. Så både venstre og høyre analog stick gjør nøyaktig det samme. Det er flott, det. Flott, ja. Så du kan ikke bevege deg, du kan bare liksom teleportere? Ja, no, det var en knapp der som jeg kunne trykke på. Men da er det sikkert still scenes fordi at du ikke skal bevege rundt, fordi det er trøblete med VR etter deg har fått sånt. Ja. Begin pre-flight checks. Pilot, boot up your cockpit systems. Certainly. Boot, trykk på X. Jeg ser at publikummet vårt, at Jeanette og føler at å representere den virkelige verden i fiksjonsuniverset, er forkastelig. Hvordan våger de å ha en cast som ikke bare består av hvite menn?
charge. Lock onto my fighter. Tap L2 target. Okay. Mm-hmm. Forward sensor. Ja, det, jeg kan si noe veldig raskt at dette spillet her har en PG-rating på 12 år. Så hvis du er yngre enn 12 år og har lyst til å se på dette programmet, så bør du gå og snakke med en voksen person og spørre om det er ok at du kan se det sammen med dem. Sånn at det er sagt. Hvis du også er 12 år eller eldre, så kan du også komme på biblioteket og låne dette hvis du synes dette ser spennende ut. På Oasen tror jeg vi hadde et eksemplar inne for øyeblikket, så det er bare å gå inn på bergenbibliotek.no og bestille da dette spillet hvis du synes det er spennende. Du kan låne spill til konsol i 2 uker, og du kan også fornye så lenge det ikke venter liste. Denne episoden er sponset av Bergen Offentlige Bibliotek. Bruk kupongkode Bergen Offentlige Bibliotek. Og hvis du låner et spill i dag, så kan du låne 2 og betale for 1. Og den prisen er 0 kroner, uansett. Okay. Jeg føler at mye av skjermen forsvinner i denne rundingen som er rundt. Jep. La meg... Kanskje jeg kan styre noen FOV-saker. Field of view, som det heter på... Flott norsk. Men det kan jeg ikke. Okay. Nei, det var litt på fransk, tenker jeg. Har du et favorittromskip i Star Wars-universet, Helena? Favorittromskip? Det er jo mange forskjellige romskip. Du har X-Wing, som er de ikoniske til rebellene. Du har B-Wing, som er typisk de bruker, eller Y-Wing, som de bruker til bombing eller torpedo runs. Men dette her vet du så klart at du har spilt X-Wing eller TIE Fighter-spillene originalt sett, men de var vel litt før din tid, kanskje? Det er fare for det. Nei, altså... Har du spilt noen Star Wars-spill som fokuserer på flying før? Nei, det har jeg ikke. Så dette er min første opplevelse. Selv om jeg ikke spiller selv. Jeg lever vicariously gjennom Grimmer. Men nei, altså, X-Wingen er jo ikonisk. Og Millennium Falcon. Så. Ingenting kan slå The Scrap. Flying Scrap Heap. Som det er. Vi får se om vi skal klare å ta opp Castle Runner på 10 eller 12, eller hvor mange parsecs han påstående brukte i dag. Vi skal fly rundt omkring. Jeg forventer jo at flygingen her kommer til å forholde seg til en kamparena hvor man skal slåss. Heller enn man skal fly rundt i hele galaksen. Jeg tror jo ikke at dette her er et open world-spill. Men jeg vet jo heller ingenting om det annet enn at jeg forventer at det er fokus på dogfighting. Det blir spennende å se hva de har å gjøre. Så langt er det jo bare sånn flyr du flyet ditt, og at du ikke krasjer i romskip. Har du flytt noe særlig, Flynn? Ja, har du flytt noe særlig? Har du pilotsertifikat, ikke? Nei. Er det noe du kunne ha lyst til å få deg? Er det liksom noe som er på kalenderen, på plakatene? Nei. Det er ille nok å fly vanlige fly, ass. Det er ille nok å være passasjer. Er du ikke så glad i å fly? Jeg har ikke flyskrekk, men landing og avtaking er alltid ubehagelig. Og så nå i de siste årene så har jo flyopplevelsen vært på 10 timer pluss. Ja, du har jo reist til din fru, eller med din fru. Ja, til USA. Så da tar det gjerne alt for lang tid til å være behagelig også. Så, ja. Og flyplasser er noen ganske forferdelige steder. Det er jeg helt enig med. Altså, hvis en flyreise, eller hvis en reise til et annet land, hvis vi bare kunne hoppet over hele den flydelen med flyplass og reise til og fra og sånt, så hadde det vært mye bedre. Altså, det er et stressmoment, liksom hele den å finne fram til rett gate og gå rundt der og overbetale for denne kjipe maten de og alt det der. Og så er du på et fly og skal sitte der i x timer og du får ikke sove. Det er jo de filmene jeg har sett de siste 5 årene har i hovedsak vært på langtidsflyging, så det er i alle fall noe. Men du får vel kanskje ikke den gode cinematiske opplevelsen ut av det, så jeg vet ikke hvor bra det er. Så det er det du trenger til den siste filmen? Det at du må, ja, jeg betaler meg i fly til rett og slett nå, som når viruset gir seg, så må jeg fly til... Ja, nei, hvor blir det da? Kanskje tilbake til Japan? Jeg liker dem alltid der. Ja, det høres ut som en god plan.
Jeg har ikke vært i Korea, men jeg burde jo tatt meg en tur dit. Du var jo i Korea her for... Ja, det var vel rett før viruset, var det ikke? Var i 2019. Jeg har vært... Hva er det, 4-5 ganger til Sør-Korea? Så jeg kan veldig anbefale det. Det var spennende. Det er også et samfunn som jeg egentlig ikke vet så veldig, veldig mye om utenfor e-sport-linken. Vi snakket jo om e-sport i dagens podcast som vi lagde nå for et par timer siden. Og da er det så klart Sør-Korea er jo motoren for e-sport i alle fall. De var der det begynte, og så klart nå har det spredt seg mange steder, men det er jo fremdeles i et kapittel for seg selv. Men når det kommer liksom til min kunnskap om Sør-Korea, utenfor e-sport, så er det rimelig manglende. Men hvor anbefaler du det? Er det store byen du var i, eller liksom, er det det som er the selling point av Sør-Korea? Det har jeg vært mest, men også vært på Jeju. Jeju-do, som er en øy helt sør. Mm-hmm. Veldig fin sommerøy, og det er litt mer sånn ut på landet. Ja, men litt sånn sydenøy da. Altså, Korea er jo... Jeg vet ikke hvordan det er i breddegraden i forhold til Norge. Sør på Sør-Korea, det blir veldig varmt der. Okay. Så det, men Seoul er jo også, og Busan, flotte byer, og det er mye som skjer i store byer. Du må bare ikke ta toget dit. Nå spurte Jeanette om hvordan det føles å styre Grim. For hun blir litt småsjøsyk, sier hun, fordi det er sikkert for mye vingling frem og tilbake. Hva tenker du da? Nei, det er absolutt... uvant, hvis ikke du er vant med flygespill fra før. Jeg fikk se jo at det er et sånt etterheng. Du flytter kokpitten, og så er det da kontrollene som du ser fyren din sitte med. Det beveger seg litt etter tregere, enten eller. Så det, jeg forstår jo hva hun mener med denne sjøsykheten. At det er liksom, det føles litt usynkronisert akkurat de bevegelsene. Jeg tenker at hadde jeg hatt VR-sett på, så hadde jeg i hvert fall blitt sjøsyk. Det kan godt hende, altså. Men det kunne vært en utrolig kul opplevelse å kunne sette disse scenene her med VR. Ja, ja. Det er absolutt, men... jeg merker allerede at... nope. Men hvis du der hjemme har et VR-sett på PlayStation din, så er det jo bare å låne dette spillet på det nærmeste bibliotek, og prøve å se hvordan det faktisk er med VR-opplevelsen. Og hvis du har en positiv opplevelse eller en negativ opplevelse, så ta og si fra til oss. Send oss en e-post til spill alfakrølleberg@bibliotek.no og sier hei, dette spillet ble jeg superkvalm av. Jeg spydde i metervis i 3 timer i strekk. Herregud, dette her vil vi gjerne høre om. Vi vil gjerne høre om ting som ikke er så tilknyttet kroppsvæsker og så hva enn du ønsker å dele. Vær så god, så lenge det ikke er spam. Med mindre det er spam for noe vi trenger, da, sånn som VR-briller akkurat nå. Men jeg spurte jo Grimmen og nettopp i sted, Helene, om flyging var hans en greie, og det var åpenbart, han var ikke så fan av det, men hva med deg da? Er du glad i å fly når det kommer til passasjerflyging? Eller har du kanskje lyst til å bli pilot? Er det noe greier der? Jeg har en fetter som er pilot, ja. Så tror jeg det dekker der. Han har fått alle gemme. Ja, det tror jeg. Nei, litt på lik linje som Grimmen er at det er ikke... Altså, det er ikke flyskrekk, men... Jeg også, som sagt, har jo reist en del bort til Øst-Asia de siste årene, så jeg er jo også vant til en 13 timers flyturer årlig. Det går greit, men... Du vil gjerne ha latt være, liksom, hvis det hadde vært mulig. Altså, jeg synes at de skal komme lenger i teleport-vitenskapen og fikse det. Hvis det går an på spill, så burde det gå i virkeligheten også. Dette her er jo noe som vi vet. Nå forresten, på gameplay, så skjer det jo faktisk ting. Og jeg så at før Grim begynte i denne seksjonen, så sa det at du måtte justere hvor mye strøm du bruker på skjoldene dine, og bruke mer strøm på kanonene dine. Og jeg snakket jo så vidt tidligere om at jeg har jo spilt en del TIE Fighter på PC for mange, mange år siden på 90-tallet. Og der er det også sånn at du manuelt måtte kontrollere hvor mye av strømkraften, motorkraften din, går til motor, hvor mye av kraften som går til skjoldet, og hvor mye som går til kanonene dine. Så den justeringen vil jo påvirke hvor mye skade du kan ta, hvor raskt du beveger deg, og hvor godt kanonene dine skyter. Og det virker jo som de har en lett versjon av dette elementet og dette spillet, ved at du må balansere kanonstyrke og skjold.
Det er jo et rimelig vanlig en rimelig vanlig ting å gjøre i de fleste Space Flight Sims som jeg har spilt. Det er, altså, du må, det er begrenset kraftmengde, og du må balansere det mellom kanoner, mellom motor og mellom skjold på en eller annen måte. Og det er jo kult, for det er ikke bare å fly rundt og skyte. Du må, liksom, du må tenke litt strategisk også. Liksom, ok, nå har jeg tre folk etter meg. Jeg bør kanskje bruke litt mer ressursene mine på å tåle litt bank. Hvis jeg putter alt i kanonene mine, så klarer jeg kanskje å skyte ned en av dem, men de skyter også meg ned, garantert, med en gang. Føler du deg som en naturlig pilot, Grim? Nei. Hva synes dere om fartsfølelse? Føler du at du beveger deg raskt, flyger rundt i venstrommet? Ikke helt annet. Hva tenker du, Helene? Ser det ut som en flyr rundt i venstrommet? Jeg synes det er litt vanskelig å se gjennom en skjerm av en skjerm. Ja, det er greit. Det er litt bedre gjerne når du sitter der med kontrolleren og litt lettere å... Ja, da vil du få et bedre inntrykk av situasjonen, det er det. Ja. Men jeg merker altså når jeg ser på dette nå, så får jeg liksom det inntrykk jeg vanligvis får fra Spaceflight Sims om at det føles som man driver rimelig tregt. Fordi det er store objekter i bakgrunnen, og liksom, man får ikke den fartsfølelsen som man gjerne ser på sci-fi-film, der liksom romskipene flyr rundt superrasse og sånt. Men her liksom driver du, føler som du driver rimelig tregt. Selv om så godt sikkert den hastigheten din i forhold til andre objekter er høy, så får du ikke den følelsen. Og det synes jeg er litt kjipt. Så jeg ville gjerne liksom at denne typen spill jobbet hardere for liksom å gi spilleren en følelse av høyhastighet når det kom til hvor raskt du beveger deg. I stedet for at du føler at du driver rundt som en gravid val, sånn som det. Sier du noe om større som det er som skjer? Får du Star Wars-følelsen når du spiller dette spillet? Jeg vet ikke hvor godt dere hører, men... Hva legger du? Vi begynner der. Hva legger du i Star Wars-følelsen før vi begynner? Musikken høres jo fin ut. Jeg vet ikke hvor godt dere hører den hjemmefra, men... jeg synes den... Nei, nå hører jo jeg gjennom Discord, så jeg hører dessverre ikke så mye av musikken. Men jeg forventer jo det er John Williams-inspirert musikk, og at de bruker samme instrumenten og så videre. Absolutt. Jeg føler du at de representerer Star Wars-opplevelsen på en god måte? Jeg tror at dette er mye av det som mange vil like. Hva tenker du, Helene? Er dette her... tenker du Star Wars når du ser dette? Bare når Grimm skyter, så tenker jeg Star Wars. Ja, for da hører vi jo kanonene fra TIE Fighter. Ja, det er nok samme lyden som er brukt i, eller effekten, eller hva de vil definere det som de bruker i filmene. Så bare den, så blir jeg dratt litt sånn, Star Wars. Ja, for det er jo mye der, de har samme lydbilder på hva som altså, klarer å leve seg på samme måte, selv om visuelt må være like. Som Jeanette sier, hun hører mest pew-pew-pew, og akkurat den der pew-pew-pewen fra TIE Fighter som vi hører nå, det er jo en veldig ikonisk TIE Fighter-lyd, så det binder jo det veldig til fiksjonsverdenen med at altså, dette her, sånn skal en TIE Fighter høres ut. Så sånn sett er det jo autentisk, det føles ikke som det har gjort noen feilsteg der. Men jeg vet ikke helt hva den store bygningen vi flyr rundt langs som jeg skal være på nå. Ja, det er bare en liten liksom, base. Ja, ah, ok. Ikke mye til imperialist, du. Jeg vet ikke det engang. Ja, jeg vet ikke hvordan disse her rebellene, hvordan disse arkitekter virker. Jeg vet bare om hvordan flotte imperialistiske bygninger er. Tenk. Oi, skal du inn i stasjonen nå? Det var så litt spennende. Ja, vi har jo sett Luke Skywalker gjøre det. Men vi er jo ondelsen nå, så vi er jo ikke Luke Skywalker. Sant nok, sant nok. Jeg kan skru opp volymen litt igjen, hvis jeg får se her nå, jeg vil se. Ja, nå sjekket jeg ikke balansenivået på lyden. Men hvis hun hører pew-pew, så bør hun høre litt mer enn pew-pew nå. Ok, hvor er... der er du. Ja, der er vi sånn.
Du skal hunte down en cowboy. En convoy. Å, convoy! Derfor skulle jeg til å si, er det cowboys i Star Wars-universet? Er ikke det et helt... det er jo et helt annet fiksjonsunivers. Hvorfor er det cowboys der? Oi, det er ikke sånn. Tror dere at Star Wars-universet hadde blitt bedre hvis det hadde vært cowboyer i det? Kan du si at det er jo... De har jo vært... det er jo en cowboy-historie, sånn tradisjonalt sett, den beste. Ja. Ja. Det er sant. But there ain't no Mexicans, og da vil kanskje det være noe Mexican standard. Fullscreen av her, skal vi se. Pilot, se om du kan bypass his shutdown. Men ja, du valgte du Imperiet, eller valgte du Rebellen i bildet? For jeg husker det var litt frem og tilbake der. Valgte du Rebell? Jep, Rebell. Jeg føler at vi har vært hemmelig slem sånn. Ja, da får vi se hva som skjer nå. Jeg føler at det er en eller annen plot twist et annet sted. Ja, jeg kan føle den. Du kan føle den i kraften, kanskje? Ja. Hvordan tror du å føle noe i kraften føles ut? Hva sier du? Det føles som et dypt filosofisk spørsmål. How does the force feel? Eller er det liksom som om... Nå klør jeg litt under foten, er det det? Det er sånn man føler det. Jeg føler at disse spørsmålene, de svarer de aldri på i filmen. Hvordan det føles og kjenner godt. Nei, men du får den der... Er det Skywalker sin theme som begynner å spille når de liksom... Sitter der og konsentrerer seg til seg. Ja, så det er en audio cue, rett og slett. Ja. Jeg enig kjenner at Solo er litt cowboy. Ja, han er, ja, han er jo en space-smuggler, så det er jo nærmest som han kommer. Oi, her skjedde ting. Oi, dunk! Nei, krasjer vi. Det er ikke en sånn nødutgang på dette flyet. Jo, send meg ut i the deep void of space. Ja. Det er det jeg vil være. Det er sånn som i militær jagerfly, hvor du blir kjøtt opp i kjøttet. Klarte vi ikke å stoppe de, eller har vi fremdeles? Oi, se, der kom stoleskipet. Men hvilken side er opp i rommet? Et veldig godt spørsmål. Jeg føler det burde vært universellt svar her. Det du føler selv. Blip, blip. Det var den ikoniske rebellmusikken. Hvordan er lyden i vår? Nå er vi plutselig en helt annen person. Det synes jeg er litt rart. Kanskje vi skal redde oss selv? Ja, for nå flyr vi rundt i en X-Wing, så det er litt spennende. Kanskje de vil gi oss opplevelsen av å både fly i en TIE Fighter og i en X-Wing helt i begynnelsen? Sånn at man liksom har litt av begge deler før man blir kastet inn på den siden man har valgt. Kanskje? For historien. Det er historien dette spillet, jeg har ikke fulgt med. Ja, vi er på story mode. Ja da, det er jo så klart en historie, men når det kommer til dette spillet, så er det jo så klart ikke historien det jeg ser etter. Jeg vil fly rundt i romskip og skyte folk i verdensrommet. Det tenker jeg i mitt fokus. Mitt ønske med dette spillet har ikke vært den store narrative opplevelsen. Men kanskje det er en stor narrative opplevelse. Kanskje min vinkel er dårlig. Kanskje de burde se til den gode fortellingen. Føler du, Grim? Vanligvis er jo jeg veldig sånn på historie, men akkurat her... Nei, det... Jeg føler du, Grim, at historien er gripende sånn? Nei. Har du følt med det helt tatt, eller vil du også bare liksom komme til gameplay? Nei, jeg har jo vært med i gameplay hele veien for seg selv, men dere snakker, og så de snakker, og så skal jeg prøve å vite hva som jeg skal kjøre, og det er... Ja. Oi, nå flyr du jo raskt. Se, stjernene flyr rundt oss.
Så det du sier, Grimme, er at dette formatet av strømming er ikke god for å få med seg historie. Oi, checkpoint, eller noe, som du sikkert skal bli gjennom. Ups. Hva er det vi gjør på? Ja, nei, vent til. You need missiles, Echo 4. Head to the U-wing for resupply. Fløy du rett i, ja. Jep, tydeligvis. Det er imponerende resupply-teknik. Fire the distress core from Vastive. Men jeg er glad at det ikke var mer komplisert enn det, for hvis du liksom måtte stoppe og sånne ting, det hadde vært en veldig sånn sequence break. Ikke sequence break, men altså pace break, men liksom at du flyr rundt, du er raskt og har det gøy, og så skal du plutselig, nei, nå må du stoppe og vente. Spill med sånne mekanikker, der liksom de stopper spillflyten for at du skal gjøre en eller annen vedlikeholdsoppgave, irriterer meg alltid. Ja, det er ikke litt dangerous dette her. Nei, for da igjen, da er det forskjellen på det som er en god spillopplevelse, og det som er ment som en simulator-opplevelse. Og da er så klart Elite Dangerous kanskje de mer forsøker å simulere. Altså, det er jo en space sim da, men at de mer vil ønske å legge på fokus på simuleringen, heller enn fokus på action-opplevelsen. Har du spilt noe særlig Elite Dangerous, Grim? Det er sånn, det går et par år mellom hver gang jeg spiller det. Så står jeg da etter en times tid eller noe sånt, så jeg vet hvorfor jeg ikke spiller det oftere. Hva med deg, Helena? Har du spilt Elite Dangerous nå, eller noen av de andre Elite-spillene? Nei, det har jeg ikke. Jeg har sett det blitt spillet av min samboer. Men jeg er litt sånn... Dette tar for mye tid. Ja, nei, jeg har det jo også på Steam. Jeg har spilt det litt, men... jeg kom aldri skikkelig inn i det. Jeg prøvde å komme meg til en planet noen ganger, men endte opp med å overshoote flere ganger fordi jeg ikke vet hva tiden jeg skal stoppe, og ikke hadde fått med meg at du kan automatisere den prosessen. Så da tenkte jeg at dette her blir for tungt etter at jeg ikke gir det rolig til det, og sånn skal jeg spille siden. Som sikkert er kjipt, for det ser jo ut som en utrolig kul visuell opplevelse det spillet, og det er jo sikkert en gøy gameplay-opplevelse også. Så jeg har jo sikkert gått glipp av noe, men det er noe sånn det er i livet. Er det noe du skyter etter deg, eller skyter etter fiendene dine? For det er masse laser som flyr rundt. De skyter etter oss. Oi. Hva trekter de? Er dette her det samme som du gjorde i sted, bare at du gjør det på andre siden? Sannsynligvis. Jeg kunne holde opp disse tider noe lenger. Hvem er du? En defektor? Hvis du tar meg, kall meg Linden. Jeg vil forklare senere. Pilot, help me push these fighters back. Echo 4, leave that quasar for now. Focus on ties. Then we better get rid of those ties. Fire missiles! Føler du deg nest på en helt noe annet device her? Nei, 100%. Nå er det... Nei, jeg har ingen... Er det nøyaktig det samme for deg? Ja. Altså, et viktig spørsmål for meg i sånne her type spill, det er det friendly fire? Har du besøkt deg noe, Grim? Kan du skyte ned vennene? Oi, what? Og grunnen til jeg sier det er at jeg har en tendens til å, med et uheld, skyte mine egne, hvis jeg... Skyte med et uheld. Hvis du da forsøker å skyte noen av de grønne, er ikke så at du sikkert ønsker å nå målet. Jeg er ikke sikkert. Du bare skyter, med andre ord. Ja. Det er jo ingen indikator som forteller deg om du tar skade eller ikke. Du ser jo liksom bare at laseren treffer deg og at det er noen lyseffekter. Men du vet jo ikke om det gjør.
så langt ser det ut som om skadelogikken er at det meste tåler liksom to-tre laserskudd som eksploderer. Og det er jo altså en unbelievable level of damage, tenker jeg. Hvis man skyter et skip og det tar liksom 100 millioner laserskudd, så går det i hvert fall egen vei. Liker dere sånne der bullet sponge i boss fights, der altså du må skyte fin 100 på 100 ganger for å ta livet deg? Eller for, her kan du liksom en short and sweet fight der liksom, treff fin 3 ganger så vinner du. Et sted imellom? Altså, det spørs litt på hva spill, altså er det bare sånn skyte lasere så helst så lite som mulig, fordi det blir kjedelig. Ja. Hvis du bare skal trykke X for å skyte laser på dem, men ja. Må være litt utfordrende. Ja, det kommer jo også litt på altså, hva konteksten ligger. Hvis den fiende står foran deg, og hver gang du trykker på knappen så treffer du han, så er det jo en ting. Men hvis det er sånn som, hvis altså, fienden har mye sånn dodging og det er vanskelig å treffe han, så må du slett et færre antall treffere til, tenker jeg, for at man skal føle seg fornøyd. Mm. Men dette her, da treffingen egentlig ganske enkel, og likevel at ting dør ganske raskt. Jeg synes det funker. Altså, det er ikke funker. Ja, altså hvis man har vært en spiller med over gjennomsnittet player skills. Men det er jo, hvis du ser på hudden til Grim, så er det en indikator som sier det var et tall ved siden av den han sikker på. Så det kan jo hende at det er en indikator på hvor mye helse det er. Ja, det er hvor langt unna det er. Ah, ok. Da gikk den teorien i god. Rett i dess. Start en igjen. Det er vakkønen de giste vaksin. Det er det hva nummeret. Echo Squadron, let's get in position and escort these transports. I'm right beside you. Jeg føler at de er veldig amerikanske i en galaxie langt sannsyn. Jeg har kjøpt noe Firefly rett her. Ja, for der er de cowboyer. Der er de virkelig ville vesten i verdensrommet. Hva er favoritt sci-fi, eventuelt futuristisk fantasy-settingen deres? Min, det er jo mye å velge mellom der. Min er The Expanse. Ja? Den nye Isaac-en. Har du lest bøkene eller det filmen du har? Nei, jeg tenker serien, det. Jeg har ikke sett, eller ikke lest bøkene. Dette her det er utrolig politisk, nazistiske fraksjoner og Riverdale. Star Wars, mener du? Nei, The Expanse. Åh, The Expanse, ja. Så det er det jeg liker. Er det den politiske dimensjonen du liker, eller er det noe mer med universet som gjør at det opplever seg? Den politiske dimensjonen som gjør det spennende. Når man gjør det. Hva med deg, Helene? Er du noe særlig kjent med The Expanse? Hva liker du det? Jeg har hørt om The Expanse, men det er ikke mer enn det det skal være. Hva er din topic for science fiction eller futuristisk fantasy setting? Hvis du har en. Futuristisk veldig lite. Jeg sånn sett enten spill eller film eller hva det som jeg og Jeanette har snakket om at vi er begge to veldig glad i Dragon Age, men jeg klarer ikke BioWare sitt andre spill som er Mass Effect, fordi at jeg er ikke så veldig interessert den space operation er greia, liksom. Nei, men jeg er litt basic og liker Star Wars og Star Trek. Altså. Ja. Så. Det er svar som du kan si trygt med hevet nakke, så jeg tror ikke du skal være redd for det. Jeg selv har jo alltid vært en stor fan av Babylon 5-serien. Så det er jo så klart et spesielt sted i hjertet mitt. Men så klart i voksen alder, når Grim nevnte The Expanse, tenkte jeg, så klart det er jo Expanse utrolig kult. Fast det er jo liksom litt sånn scrappy, det er liksom, altså det er science fiction der de flyr rundt i solsystemet. Men det er liksom ikke sånn der superframtid der de kan fly fra galakse til galakse eller fra solsystem til solsystem uten problemer der teknologien er sånn totalt unbelievable sci-fi. Det er liksom en del som, ok, her, det er science fiction, du flyr rundt i verdensrommet, men teknologien er rimelig scrappy, alt sammen er liksom rimelig primitivt. Og som man sier, altså det er jo en veldig tydelig arbeiderklassekamp som går gjennom hele historien. Så
som klart absolutt er appellerende problemstillinger for meg. Ja, for når du kommer til science fiction, så er det mer... Ja, Firefly, som Jeanette nevner, det er jo upåklagelig serie. Både fordi altså, det er en kul setting, men også klart fordi det er fortalt så godt. Det er jo en utrolig god serie. Mm. Nei, for når det kommer til science fiction, så er det litt sånn... så frem til Dune. Filmen kommer. Sånne typer, men... Har du sett noen eldre du kan ha lest boken? Jeg har lest boken. Første, ikke de andre. Men der igjen, det er litt sånn som dere snakker om ekspansjon, som det politiske og litt sånn... Ja, for der har jo du det mellom husene. Litt mer. Altså, det mellom, yeah. Mellom husene og The Fremen og så videre. Mm. Ja, nei, det er kanskje litt spennende, for der har de jo også mye gode skuespillere som er lignet opp til. Så det blir jo spennende for hvor godt de klarer å lage. Det er noe lovende i hvert fall. Ja, for Dune er jo jeg, ble jo jeg mest kjent gjennom Dune 2 strategispillet på Amiga og PC for lenge siden. Og det var jo altså der min kjærlighet for RTS-spill begynte. Så det er jo så klart veldig ikonisk for meg hele, hele Dune-serien, men det er jo fordi det begynte der det begynte med. Det er så utrolig kult spill, og så har jeg jo lest og sett. Har du spilt noen av Dune-spillene? Jeg har ikke. Hva med deg, Grim? Har du spilt noen Dune-spill? Eller lest bøkene? Nei, jeg tror ikke jeg så den filmen med Kyle MacLachlan, eller hva han heter, for mange år siden. Nei, jeg har også sett det for lenge siden. Få minner igjen der, liksom det bruddstykket. Ja. Sånn sett blir jo ikke opplevelsen påvirket av det jeg husker fra den siden, siden jeg så lite jeg husker. Men et annet sci-fi-univers som vi ikke snakket om er jo så klart Alien. Og det er jo også veldig kult. Veldig sånn scrappy igjen på samme måte som The Expanse, som gjør at teknologien er der, men den er altså han funker så vidt. Og egentlig fungerer den ikke så veldig godt heller. Og så er det så klart alltid de store aktørene bryr ikke seg om deg som person som gjør dette her. Så det er liksom det er en del av den samme klassekampen før som der som er The Expanse. Ja. Sånn sett har de settingen mye paralleller til. Men det er jo en del av Blade Runner. Når det så klart ikke er på denne tiden. Ja, for Blade Runner... Det er jo sånn god, men den følger ikke helt på meg i samme karte her. Nei, for det er jo ikke space-fokusert i det hele tatt. Det er jo ikke space-fokusert, så jeg føler at det er naturlig å... Selv om det er i samme set, samme funksjonsuniverset og så videre, selv om det skjer på samme tid, så tar jo sted på et helt annet plan, hvis vi kan kalle det det. Så jeg føler at det er verdt å differensiere det selv om det er i samme funksjonsuniverset. Var det en slemming, eller Bert? Du er snillig nå. Ja, jeg tror det var en slemming. The lines are blurred. Ja, altså, du var jo slemming i sted, og nå er du plutselig snill, så jeg... Jeg føler at hvis det blir noe friendly fire i dette spillet her, så er det spillet for meg. Hvordan føler du vanskelighetsgraden i spillet, Grim? Føler du at dette utfordrer deg, eller er det liksom en rimelig enkel oppvarming sånn? Jeg føler det veldig tydelig at dette her er... Let's hope your feet can keep the shields down. Føler du at du er faktisk en utfordring, at det ikke bare er en falsk utfordring? Jeg føler utfordringen i hovedsak er... Hva var det du skulle til å si der? å styre. Det var veldig godt timet. Nei, men jeg forstår ikke hvorfor jeg døde der, egentlig. Nei, for sånn som jeg har fått inntrykk av så langt, det er at så lenge du følger instruksjonene, så går det galt. Frem til det her. Ja. Det er sint for jeg ikke tok opp skilden. Han var ikke dårlig slutt nok, eller du vet. De har jo ikke gitt inn så heldig instruksjoner. Hva står det? Ja, altså, jeg tror ikke skjoldet på en X-Wing sterkt nok til å stoppe en Star Destroyer fra å skyte deg ned. Hva som skjedde der, da? En liten kommentar. No time for that. Focus on the targeting system når skipet ditt eksploderer.
dying. We don't have time for that. Let's hope you're okay. You can keep those shields down. Ain't nobody got time for that. Strike here. We can take down the Vigilance's target. Men jeg tror dette her hadde vært en veldig kul VR, ikke? Så lenge man, altså, VR, siden uansett bare sitter i et pilotsete hele veien her, så er jo den største svakheten til VR, som er hvordan man skal gjøre bevegelsen, sånn, det er jo helt forsvunnet. Så dette er jo et spill som bør egne seg veldig godt til. Og altså når det kommer til space panoramer, som ofte imponerer bare se på liksom i et spill på vanlig skjerm, så bør jo det se fantastisk ut, tenker jeg, i VR-brillen. Så jeg tror dette er et spill som har vært veldig kult å se i VR. Så hvis du har VR der hjemme, og har muligheten, så bør du absolutt ta opp over dette. Jeg gjorde det jeg skulle! Oh my god! Ikke godt nok. Okay. Tror du dette er en boss battle? Jeg fikk starte etter. Jeg trengte ikke å gjøre det ordentlig. Og du fikk et checkpoint. Ja. Oh. Next, you saved a lot of innocent lives, and mine. Oi, han indikerer at han ikke er innocent. Hæ? Men han ikke indikerte seg, ikke aksepterte seg selv. Prepare for light speed. Og de ikoniske strekene kommer. 3, 2, 1. Det var veldig god timer. Ja, jeg vil... 100% skills, ingen flaks i det hele tatt. Det er morsomt. Klanen som jeg hadde, speaking of, vi snakket jo om e-sport tidligere, og da sa jeg at jeg hadde jo klaner i både Quake og andre e-sportspill i 10-årene, og den klanen het Ingen Skills Bare Flaks. Så det er jo noe som har fulgt meg etter. ISBF. ISBF. Yes. Ingen Skills Bare Flaks. Vi vant nok ingen store e-sport-titler dessverre. Ingen store gevinster, men vi kunne ha gjort det, altså. Vi var virkelig flinke til flaks. Litt flinke til flaks. Imperial forces are edging toward the Bormia sector, hoping to end our new republic before we find our footing. Og jeg ser at de kaller Leia for Leia Organa i stedet for Princess Leia, som de ofte gjør i tidligere Star Wars. Hva er Organa for noe, da? Etter navnet hos. Så er det Luke-organer også, eller? Nei, for de var jo skilt med fødsel, så de har jo forskjellige etter navn, fordi de er forskjellige foreldre. Han heter jo Skywalker. Ja, men ikke de brødre og søstre? Jo, de er jo det, men du må huske at de blir skilt med fødsel, så ingen vet at de er søsken, derfor er de forskjellige navn. Ikke det en litt sånn merkelig detalj å ta med i historien sin, som Luke skal... Nei, som... George Lucas. Tror nok det viktigste for George Lucas, og dette er kanskje litt kontroversielt, er at han ville at søsken skulle finne det. Det var det viktigste. Altså, hvorfor det burde være en del av historien i hele tatt, forstår jeg ikke. Men altså... Han er tross alt amerikaner. Mange rare ting skjer i historiefortelling som kan virke rare, men herregud, det er jo... Kanskje han følte at det ga et... Et nivå med realisme i fortellingen som ga mer emosjonell dybde. Kanskje selv biografisk. Kao, I ain't raising you. I learned my lesson the first 12 times. Hush, the speech is starting. The speech is starting. Som om at... Det er det folk har lyst til å gjøre, det er å høre på folk tale. Er det han der som var imperialistisk i begynnelsen? Ja, dette er 4 år senere. Og er det så lenge, altså? Det var ikke skjegg hans vokst mye på de 4 årene. Nei, barbering går ikke an. Vi har blitt reassignet til en initiativ, kodenamnet Project Starhawk. Starhawk. Men hvorfor er en avhopper blitt en offiser? Det synes jeg er litt naivt av rebell. Altså, det er jo det han har tid. Det er hans tidligere jobberfaring tilsier. Samtidig, ja, men altså... en traitor er en traitor, uansett om han er fienden sin traitor eller din traitor. For han har vist vilje til å betraye. Hvorfor skulle du stole på? Jeg mener jo at det skulle være sånn der kontraktfestet at han ikke har lov til å jobbe for konkurrenten sin. Ja, en sånn non-compete clause. Yes.
Det har jo gått 4 år da, så vi kan jo høre at den bare ja, er på 3 år. Ja, det er sant. Det er jo, de har vel sikkert betalt ferdig etter lønnen, så kontrakten er gått opp, kanskje du har rett. Ideen om non-complete clauses i Star Wars universet, jeg synes det er mellom, flott. Mellom Imperium og Rebell, da. Her du er. Argo sent å expect you. I'm Zarel the Sage. Så bare, jeg er ikke fornøyd der i Imperiet. Jeg tror jeg tar og går over til Rebellen. Ja, men da må du huske å signere denne kontrakten først. Non-disclosure agreements. Og så må du ikke compete mot. Welcome to Vanguard Squadron. I'm Kyra Kuva. You can call me Gunny. Føler du at du har fått et godt personlig inntrykk av karakteren i dette spillet så langt? Har du følt, har du koblet, laget noen emosjonelle tilknytninger? You're joining one of the best outfits in the New Republic. Hope you can live up to it. Anyway, follow them into the briefing room. I think our new commander's waiting for you there. Foruten karakterene som etablerte fiksjonen, altså Darth Vader og Leia så langt, og Admiral Akbar så klart, vi er jo alle sammen in a trap, og han Defektoren, føler du at det er noen karakterer right. som du har merket deg eksisterer og har gått igjen? Ja, han er. Ja, det er jo Akbar og han som defektet seg. Åja, sorry. Ja, nei, det er Ardo, det er ikke. Sier du at alle de ser like ut? alle fiskemenn er det samme. nei, jeg... Så vidt jeg husker hvem jeg er. ja, det er sant. Vi har jo hoppet fra side til side. Ja. Right. Har vi fått noen forklaring på det? Hvorfor vi var en TIE Fighter først, og så var jeg en annen person? Jeg tror det var. Hvorfor introduserer han der, at vi var på den andre? Kanskje vi er sidekicket hans, det er derfor vi har switchet sammen med han. Kanskje det er sikkert. Time to get you briefed. Okay. Press X to get briefed. Altså, mitt inntrykk over jeg-karakteren her, er at du er en vessel for historiefortellingen som ikke deltar, heller enn at du er en karakter. Så det skjer en fortelling rundt deg med karakterer, men du er ikke en del av den. Du bare opplever hva som skjer. Samtidig er du en person som driver disse flyene, men ingenting omhandler deg, virker det sånn. That's where you're headed. If I were still an Imperial, well, I'd send jamming ships there. Knowing the Empire, I expect they're using these jamming vessels to disrupt our long-range comms. Jeg lurer på hva det neste målet. Jeg ødelegger noen jamming vessels. Og noen TIE Squadrons. Ingen, no jam is allowed in space. Hva hvis du liker siltet deg? In space, nobody can hear you jam. Er du en syltetøy fantastiker? Det er ingen bedre syltetøy med hvitost. Jeg er ganske nice. Med hvitost, altså? Hva med deg, Helene? Du er fan av syltetøy? Nå måtte du tenke. Du måtte tenke litt sånn, hvordan kom vi til dette spørsmålet? Men, I've been with Vanguard long enough for Gunny to trust me with second position. And she doesn't trust easily. Especially those from Imperial... Jeg føler at noen, jeg forstår jo at noen spørsmål kan bli for tunge å svare på, spesielt når det kommer til om du liker syltetøy eller ikke. Altså, det er veldig... det er vanskelig sted å bevege seg. Det er så mye valg, og skal du ha 80% med bær uten sukker, eller skal du lage selv, altså... Uff. Det er sant, ja. Det er mange ting å velge mellom der. Jeg må si at det er squeezy bottle for meg, ass. Det er... All the way? All the way. Så du foretrekker praktikalitet overfor autentisitet? Eller er det ingen bekostninger? Er det fremdeles autentiske tillegg til å være godt? Og praktisk, venner? Hvor autentisk det er, det vet jeg ikke, men det blir i hvert fall mindre oppvaskere. Ja, det er helt sant. Og der ofte, altså, det er en sånn evaluering jeg også ofte gjør når det kommer til mat. Altså, det skal være smak kontra arbeid. Ja. Så jo mer både arbeid med å lage maten, og jo mer arbeid med etterarbeidet med maten, kontra hvor godt det er å spise. Så maten skal være veldig god for at jeg skal lage mat som er veldig upraktisk, tenker jeg. Smak kontra arbeid er en ligning jeg kan stille meg bak. Det er sånn matte vi burde lært på skolen, tenker jeg. Ja, det ser ut som at det kanskje er et nytt oppdrag på... på gang. Ja.
Så kanskje det er også på tide for oss å... Squad calls me Frisk. Ta runden, selv om det er 5 minutter igjen. Ja, for nå er jo det 5 minutter igjen av episoden, så jeg tenker at før vi begynner med noe galt skal passe, er det kanskje greit for å kutte det her. Vi kan se på denne vakre herremannen her mens vi snakker. Hva tenker du, Grim, om spillopplevelsen din så langt? Hvordan har det vært å kontrollere? Hvordan har det vært å styre det? Nei, så det har vært mer forvirrende og desorienterende enn det vanligvis er. Det var ikke helt på nivå med det 80-tallsspillet som vi spilte for to måneder siden. En måned siden. Altså, hva føler du at spillet kastet for mye greier på deg som du beholder deg til? Du får høyt tempo, liksom litt den? Nei, ikke, altså... Hvor lang tid skal du bruke på å bli vant med å bevege deg i 3 dimensjoner? Det er jo... Jeg tror ikke det kunne ha gått mye saktere, sånn sett. Og jeg tror ikke det kunne gått så veldig mye raskere heller. Men... jeg har jo ikke noe særlig erfaring med den typen spill der jeg flyr i så mange... Må liksom bevege meg opp, ned og frem og tilbake i tillegg til å rulle. Ja, du er jo vant til fighters, enten i 2D eller... 2,5D-plan. Ja, så det er litt sånn... Det er litt vanskelig å komme seg inn i, da. Men hvis man liker... både flygespill og Star Wars, så er jo dette helt fantastisk. Hva tenker du, Helene? Dette her... ser du for deg at dette her er noe du har lyst til å spille etter det du har sett i dag? Nei, jeg kan ikke akkurat si at den har overbevist meg, men det den har gjort er at jeg har litt mer lyst nå til å prøve Star Wars Jedi Fallen Order. Ja, for det er jo et spill som kom nå rimelig nylig. Ja, men det er vel mer et sånn action-adventure-opplegg, er det ikke? Jo da, det er jo mer RPG og action enn noe annet. Men jeg fikk litt lyst til å spille noe Star Wars, men ikke dette. Nei, men er det et spill vi har i samlingen mens du den var? Ja, det mener vi litt om vi har. Dette må faktisk undersøkes. Star Wars og skal vi se. Med mindre jeg har drømt det. Jeg er ikke enda sikker. Force Awakens Lego. Jedi Fallen Order har vi, ja. Så, har vi. Så der har du mulighet til å låne det i biblioteket hvis du vil ha en Star Wars-opplevelse som er mer personknyttet på bakken heller enn fly rundt i verdensrommet. Men der er det 16-års PG på det Fallen Order, så det er greit å huske hvis du er under 16 og har lyst til å spille Jedi Fallen Order, så burde du snakke med en voksen person som kan låne det for deg og sitte der og spille det sammen med deg. Men det er jo absolutt, hvis man liker, hvis det man synes er gøy med Star Wars, er å fly rundt i rommet og ha store space combat, så får du jo det absolutt her. Ja. For det jeg tenker er for min del skyld, er at jeg synes at dette ser kult ut. Dette her minner meg som en moderne versjon av TIE Fighter. Og at jeg har lyst til å spille det. Det eneste aber er jo at dette her som vi har er på PlayStation 4, og jeg tenker at skal jeg spille Space Sims, eller flygespill generelt, så må jeg spille det med en joystick på pulten. Ja. Og det har jeg jo ikke til PlayStation. Så jeg er skeptisk til om jeg har lyst til å spille det på PlayStation. Samtidig er jo det VR-greiene utrolig appellerende for å oppleve, da. Så jeg har veldig lyst til å spille det både for å sjekke hvordan det er med VR, og liksom for å få den kule Star Wars fighter-opplevelsen, som jeg husker jeg likte veldig, veldig godt for 25 år siden. Så jeg, for min del, hvis vi går på en yay eller nei, så kan jeg begynne med at jeg sier yay til dette spillet. Hva tenker du, Grim? Jeg tror det må være nei for meg, men jeg hadde ikke hatt noe problemer med å anbefale det til både Star Wars-fans og science fiction-fans som liker ideen om å fly rundt og ha space battles in space. Og vi touchet jo så vidt på hva du tenkte her, Helena, men vi kan jo ta en yay eller nei på deg også. Det... nei for meg. Dette er ikke mitt type spill, men du nevnte det jo, Lasse, at hvis du liker å... Hvis det er det med Star Wars du liker, å fly rundt i verdensrommet og sånne ting, så ser jeg at dette kan være et veldig gøy spill. Ja. Men da har vi avslutningen der, altså. Hvis du liker Star Wars, hvis du liker dogfighting, hvis du har nostalgiske Star Wars-minner du ønsker å få utputt på, eller hvis du vil se hvordan dette her romspillet ser ut i VR og du har PlayStation VR, så bør du prøve det, altså.
ta og gå inn på bergenbibliotek.no, ta og søk fram Star Wars Squadrons, og bestill det i dag, så får du også mulighet til å spille det først. Og så hvis du synes det er kult, så kan du kjøpe det selv, når du er ferdig med å låne det hos oss. Ja, da, du kan låne det på nytt igjen. Du kan også låne det på nytt igjen. Vi har så klart begrenset antall eksemplarer, så ikke alle kan låne alltid. Men så lenge det ikke er noe venteliste, så er det ikke noe problem at du låner det på nytt igjen. Sånn er det sagt. Men med det må vi nok gi oss for dagen, altså. Nå er klokken bikket det store 1500, og det betyr at vi er ferdige på jobb for i dag. Men takk for alle som har vært her for dagen. Jeg håper dere har fått et interessant innblikk i dette her. Og jeg håper dere også har lyst til å være med og se hva vi har å vise fremover i tid. Fremover i tid? Neste gangene fremover blir vel egentlig poenget. Ja. Yes. Men jeg har vært Lasse, og planen er å fremdeles være det fremover i tid. Med meg har jeg hatt Grim, og Helene, takk for at dere var med. Selv takk. Da får vi ta og snakkes neste gang vi snakkes. Ha det bra. Ha det bra. Ha det.